virker det som at vi på neste kamp, som da BSI mot Pancake Away. BSI I sorte drakter med noe sjømotiv I bunn, og Pancake I rød drakter med en mann som slenger en pannekage på brystet. Det står på skjermen PCLA. Betyr det at det A-laget til Pancake? Dette helt klart A-laget til Pancake. Jeg kaster vekk disken her. Men vi kaller det away, så home and away på samme måte som sidelinjen blir kalt. Og her er vi også på banen som oberstart forsene away, som betyr at vi skal prøve å presse da, BSI til å kaste mod skilleveggen. Oi, oi, oi. Klassisk oppsett. Ja, Marcel her klarer jo da også å kaste såkalt break-kast, så den markøren som prøver å stoppe Marcel for å kunne ta det kastet, lykkes ikke helt. Veldig fin teknikk, og da det helt åpent I endzone, og Lars Olav Hammer, første mål av antagelig ganske mange flere. Sannsynligvis. Hvem du? Mitt navn Frode Sævig, spiller da på Pancake Home. Og du Jeg da Paul Sævig, jeg spiller for Ekeberg Home. For de som ikke vet det, vi brødre. Vi brødre. Hva kan vi forvente av kampen her, Frode? Nå vet vi at BSI har, etter å ha lugget litt nede I noen år, så har de jo kjørt ordentlig topp av linjen og frem mot NM om tre uker. Har et grisestert team, og det jo fristet å si at jeg forventer egentlig at de vinner. Pancake spilte to ganger mot I en turnering for ikke så og da vant BSI begge kamper. Så BSI helt klart favoritt her. Ibra med veldig karakteristisk step-out på en kast inn til Anna I endzone og utligner til 1-1. Vi har sett det kastet før, og vi kommer til å se det kastet igjen. Helt sikkert. Kommer Ibra til å ha flest steg ut for en kast, eller Lars Olav antall mål? Den tøff. Det sikkert gutta blad plastkast, den fantastiske livestreamen. De har garantert statistikk på dette. Veldig fristet til å be eventuelle publikummere om å ringe inn tips på akkurat det veddemålet der. Absolutt. Personlig setter jeg faktisk en liten knapp på at Lars Olav tar imot Jensson flere ganger. Ja. Hvis det noen apropos publikum, så det jo mange som sitter hjemme og ser på. Det har vi tall på. Det massevis. Det en fantastisk livestream. Og det også flere som sitter I hallen og ser på kampen. Hvis det noen som gjør det, så kan de godt komme med litt kaffe til kommentatoren du gjør. Det setter vi alltid I pris på. Marcel der med et såkalt ukøytest liten bunnått igjen foran breaker marken, men da passningen litt for lenge for det spillet som ikke kjenner så godt, nummer 15 på BSI. Ja, jeg tenkte på det samme. Det litt ukjent spiller for meg. Da har vi en step-out backhand-kast fra Ibra. Han ikke helt fornøyd med gjennomføringen, ser det ut som. Det jo til Martin Jensen, passningen gikk. Jeg var litt I blindsona for min del, men han var på disken, var ikke det? Jeg må innom jeg kikket I papiren etter nummer 15 på BSI, så da Nathan Cole. Nathan Cole. Da det jo Matthew, kan hette. Så det jo mange flere spillere som også var med I landslagstroppen nå sist. Vi har jo der håper låst oss med disken til backlog til Matthew. Ruven også jo en legende I frisbeemiljøet I Norge, vært med I mange år. Så du den lille faken fra Ruven der? Ja, det så ut som en chicken wing fake. BSI spiller trygt og godt, og inn til nevnte Ruven I endzone der, og BSI går opp til 2-1-ledelse. Litt grann uryddig forsvar fra Pancake der, det ser ut som de switcher forsen, så Matthew har egentlig ikke noe særlig press på seg for å kaste den. Den får han inn igjen så. Ja, det jo sjelden en veldig god idé å bytte forsen, I hvert fall uten å gi beskjed til resten av laget, for det jo, som du nevnte, at man laget blir enige om at vi skal presse
angrepelaget til å kaste på en spesiell side, slik at resten av laget kan posisjonere seg litt bedre I forsvaret enn I vet hvor de kan forvente at kast kommer, og hvor de helst ikke skal komme. Kristian Kjøpke, tyskeren, som nylig også blitt norsk statsborger, hvis ikke jeg tar feil. Han da får han opp til Justas, som også alltid gledelig å se, komme til turneringer. Han bor I Hunefoss, hvor han spiller med Eide Olsen og to-tre andre gymbrødre, blant annet. Det nydelig spill! To jenter som kjenner hverandre godt, Karoline som sender han opp til Anna der. Anna som jo bosatt I Kristiansand, også veldig hyggelig at hun tar turen inn til hovedstaden og smager litt på storbylivet. Det jo en slags frisbee på gang I Kristiansand også, Frode. Og hva kan du si om scenen der nede? Jeg hører det veldig, veldig mye på gang rundt Sukkervann frisbeeklubb. Nå det jo, de jo etablert... veldig etablert innenfor frisbeegolf og det har jo blant annet brakt opp fantastiske spillere som som Eivind Bjørkos I hvert fall, som da har kommentert til Ultimate. På Ultimate-siden så prøver de vel å ha noen treninger hver onsdag I Tveitalen, så om det interesserte folk så anbefaler jeg absolutt å komme der. Det jeg sier med en ny ISO, får disken langt opp I banen. Marcel kikker inn I Jensson, tar en break igjen til Ruben. Nydelig fotarbeid av Ruben der. Også en fin, litt sånn lady foran fra Marcel. Veldig vanskelig å følge I forsvaret. Vi ser at Marcel har gjort det 1000 ganger før. Steger litt ut til høyre og klarer å få de lange tyske armene sine rundt Ibra. Og da får en forehand litt sånn blade-aktig I god posisjon til Ruven for forsvarsspilleren som passer på han. Han står da på andre siden, for det han forventer ikke at kastet skal komme der. Men når Marcel har disk, så kan du aldri forvente noe som helst, for du vet aldri hva han trekker opp av ærmet. Det jo Ekeberg som arrangerer den fantastiske turneringen. Har du noe å si om profilen til Battle of Vokal og hva vi egentlig kan forvente av helgen? Vi kan I hvert fall forvente oss en vegansk lunsj. Gryde til lunsj. Det vet jeg. Vi kan selvfølgelig som folk som allerede ser på vet jo det at livestreamen jo helt eksemplarisk og vel så det. Jeg vil jo si foreløpig så livestreamen, kvaliteten på livestreamen høyere enn kvaliteten på spillet. Ja, det Men kvaliteten på spillet også høyere enn kvaliteten på kommenteringer, så det jo greit. Det blir noen veldig fine premier. Laser inngravert, jeg skal ikke si så mye mer, vi kommer til å se det etter hvert. Men ja, der så vi en utligning til 3-3, det var Kristian Kjøpke som får den av... Justas som vi jo har snakket med. De har spilt mange turneringer sammen. De vet hvor de har hverandre. Det jo en veldig kjapp recap av poenget. Det vi så, det første hadde pancake-disken, kastet den mot Ibra som du så BSI-spilleren viste muskler og signaliserte en såkalt pick, der forsvaren som skulle dekke Ibra ikke klarte å følge med. Den ble trukket tilbake når de så at Ibra ikke klarte å fange disken. Det helt riktig ifølge reglene. Da overtok BSI-disk, men kastet jo dessverre kjapt tilbake. Eller ikke dessverre, synes jeg. Jeg synes det jo fantastisk at Pancake skår poeng. Og da en ganske enkel poeng. Oi! Inn mot Lars Olav. Da noterer vi nytt poeng til Lars Olav her I kamp mot Ibra, som ikke har steppet ut på foran sin... Det siste poeng. Han må følge med I teamen, først og fremst, så han jo tett på Lars Olav. Lars Olav har jo et par 30 centimeter, tror jeg, å gå på I høyden. Greit at Ibra har spenst, men han blir... Og Lars Olav får jo også brukt kroppen og, ja, veldig. Og blokkere Ibra for å så ondt komme på den disken, men nydelig kast og nydelig cut fra Lars Olav, og da det opp til 4-3. Det jo en jevn kopp I hvert fall. Ekstremt spennende. Dette går garantert til Universe-poeng, vil jeg bare melde meg en gang. Annet som vi kan... Nei, det
tror vi kan forvente av helgen jo mye jevne kamper og bra spill. Det vel nesten bare 13 lag som med. To lag fra, eller et lag fra Sverige, og et lag fra delvis England, Tyskland. Jeg tror nivået kommer til å bli veldig jevnt. Det langt fra gitt hvem som kommer til å være I både finale og til og med semi, så det veldig gøy å se. Bærum starter med en... Kanskje noe overraskende seier mot Brickers, men her ser vi Martin Jensen, ikke Karoline Sander. Også kjent som Karoline Sander. Ja, hva skal vi si om Martin? Martin en bra spiller. Her ser du at han parkerer jo Matthew totalt på det kuttet der. Litt usikker på hva Matthew egentlig tenkte der, for det ser ut som at det var den åpne siden. Men Matthew I hvert fall bare rykker fra og kommer seg jo veldig fint inn igjen så. Martin jo ikke en veldig rutinert spiller, men har jo trent hardt og definitivt kommer seg opp på et veldig bra nivå. Veldig ivrig. Ivrig fyr. Har jo også høyde og noen fysiske kapasiteter som gjør at det kan være nyttig å ha han I forsvar for å ta noe av de høye. Han en komplett pakke altså, både på og utenfor banen. Usedvanlig trivelig fyr. Absolutt. Nei, det blir som sagt, jeg gleder meg til å se hvordan BSI kommer til å gjøre de turneringene. Det som du sier, de begynner å spisse inn mot NM. Det høres ut som et fornuftig valg. Det jo mange spillere og stor tropp. De var vel, forrige turnering var jo I Bergen, da stilte de vel med tre lag. Åpenbar hjemmefordel I Bergen virker det som. Ja, og da vant de jo turneringen. Det var vel riktig nok et par lag som ikke var med, for de var I en utenlandsturnering, men likevel de slo Pancakes, og definitivt fortjent seier, og vi får se hvordan de gjør det her I helgen. Hva synes du om forsvaret til BSI her? Nei, Marcel jo på marken som alltid, og presser jo til forsvaret til BSI må være bra. De presser jo Pancake til å kaste bort litt her og der. Her stepper Ibra ut, og I kjent stil Kjøpke. Han vel en av de to I Norge som mest på gulvet I løpet av turnering. Ja, han en visst nok tidligere fotballkeeper, så han glad I å slenge seg og... Og den andre jo selvfølgelig Terje Nelimormansen, må det jo være. Ja, Terje mye på... Hvor Terje den helgen? Terje spiller. Terje på Tromsø. Jeg spilte nettopp mot han, og han mente selv at hadde det vært for 2-3 år siden, så hadde han vært enda mer på gulvet enn det han var I dag. Men han hadde en layout I, så det var moro å se. Det noen diskusjoner på banen her. Diskusjon på banen? Hva det egentlig går på? Diskusjonen var vel om han var inne eller ikke når han skårte, altså når han tok imot disken. Du må jo ha begge bein, eller du må ha ett. Du må ha ett bein inne. Ja, hva må du ha? Du må ikke ha et bein ute. Du må ikke ha et bein ute, riktig. Jeg skjønner at det var litt diskusjon, men jeg synes også det så ut som han var innenfor. Ja, så ganske klart ut. Lars Ola noterer seg på nok et mål. BSI har fem. Jeg frister til å si at Lars Ola har alle fem, men vi holder ikke helt oversikt der. Nei, Ruven har I hvert fall ett. Ja. Full fra Matthew. Bra hangtime. Havner cirka frontlinja. Et lite ISO-spill der av Pancake. Det betyr at... Det egentlig to litt risikable kast. Ibra kunne ha tatt den. Han på disket, og da det alltid mulig å plukke. Oi! Å, herlig lest av Erik. Så det vi så I sted, at Pancake hadde et ISO-spill, altså de isolerer da Caroline I midten av banen for at hun skal få masse plass. Det fikk hun. Og så kaster hun et veldig pent kast videre inn til Ibra, som han steger ut. Sjekker seg litt for mye I mottaket. Nytt, helt likt tilsvarende kast av Caroline igjen da. Det en
litt sånn rolig blade, vil jeg si, på forhånd. Hun jo som kjent venstrehent. Jeg tror jeg spilte med henne I 4 år, hver gang var jeg like overrasket over at hun var venstrehent. Men Justas litt mer trygg I mottaket og får inn viktig skåring der. Presist og fint kast inn igjen sånn der. Forsvaret til BSI, navn som litt vanskelig å uttale, men han som skjønner antagelig ikke norsk heller. Men det Prastudi Fauci som henger tett på. Det høres jo veldig islandsk ut. Islandsk, ja. Jeg tror det der han kommer fra. Ja, riktig. Ikke helt umulig. Men da stillingen 5-5. Stillingen 5-5. På skjermen så står det 5-4 til BSI. Da det mye som henger et lite poeng etter, for det 5-5. Spilt I 15 minutter der. Han med en pull som går dessverre litt for langt, så Håkon får da stille og rolig plukke opp disken, tar den på 10 meter fra det som vi på fotballspråk kaller dødlinja. Det vel antagelig baklinja I ultimate. Men nå har vi jo spilt 15 minutter, Frode. Hvor lenge holder de egentlig på? Klokka busser på 25, med mindre ett lag har kommet til 13 poeng før det. Marcel ser break igjen, alltid ser han mot break-siden. Ikke noe ordentlig der. Malene med en litt upresis forhånd til Lars Ola, og Pancake har faktisk mulighet til å gå opp I ledelsen her. Da gleder vi oss. For første gang det vel? For første gang I kampen. Det eneste som hadde gjort kampen litt bedre, det hadde jo vært om man hadde en kaffe, for eksempel. Ja, en kaffe hadde gjort vært, seg. Nå det jo en travel av Ibra, han står jo... Ibra står jo utenfor banen når han kaster. Skal ikke jeg si det og pirke på det fra kommentatorboksen, men jeg kan jo påpeke det. Ellers et kast som... Det klart når du går inn, så kan vi jo bare klappe og smile og glede oss og ha det gøy, men det kastet fra Anna ganske vanskelig å ta imot, og Christian Kjøpke må jo vise eminent teknikk for å ta imot en hammer som kommer litt over ryggen. Han har jo på seg handsker. Uden handsker så kunne det gått galt. Ja, det hadde gått galt. Det jo som kjent, Ekeberg jo egentlig handskelaget nummer 1. BSI var jo kjent som kepselaget. De hadde enormt mange kepser på denne turneringen I fjor. Det bare å gå tilbake I bildarkivet eller videoarkivet til Ultimate Norway og se på det. Tydelig tegn på at BSI har virkelig... spisser pennen og blitt hakket mer seriøst, det at de kaster kapsen. Det som de også blitt veldig glad I, det å kjøre dette ISO-spillet sitt. Denne gangen med 300, og nå flytter de folk inn I endzonen. Nå det jo mye venner og familie som sikkert har fått blitt tipset om denne linken og sitter og ser på, og egentlig ikke kan så mye om spillet. Kan han holde på, nå det jo islendingen som har disken der, kan han holde den så lenge han vil? Den kan han faktisk holde så lenge han vil, hvis ingen teller på han. Ja. Så hvis ingen sier noe teller oppover til maksimalt 8, så kan han holde den så mye han vil. Det kanskje ikke så lurt nå som det ligger under, og bare la tida gå ut. Men 8 I hvert fall, oi, maksimalt. Der tipper jeg Ibra kaller en feil på Marcel. Skal vi se om vi får noe liv? Og Marcel sier glem det. Nei, hva sier egentlig Marcel? Han kaster disken tilbake. Men hvis han hadde vært enig I den kålen, så burde vel Ibra hatt den disken. Så vidt, det kommer litt an på når feilen skjedde, vil jeg si. For det jo interessant, det jo ingen dommere på banen. Det eneste som dømmer her, det jo... Det eneste som dømmer her, det jo egentlig oss her I kommentatorbya. Ja. Kan du for eksempel dømme den ned? Vi nådeløse. Vi nådeløse. Jeg ville nok ha dømt den ned, ja, fra kommentatorbya. Ja, så da spiller han selv som dømmer. Nydelig av nå. Så stille og rolig reset til Erik. Det bra spill. Få breaker der. Nydelig av Erik også. Jeg synes det ganske bra flow av Pancake her. Ja, god bevegelse og bra cuts. Nå det litt... Også en nydelig skriver. Justas fra et av de baltiske landene har spilt Ultimate I en hel høy år, men ikke så mye med Pancake de siste årene. Her viser han at teknikken sitter, og Martin Jensen løper den veldig fint inn, kontrollert toens mottag. Og Pancake away faktisk opp 2 poeng.
Får vi en mye lyd fra tribunen her? Det jo Ekeberg som sitter og... Ja, ikke godt å si hva det gjør. Men som vi var inne på, det jo ikke noen dommer, så spiller han selv dømmer. Og da kan vi veldig enkelt si, enten så kan de være enige om hva som skjedde, altså hvis det har skjedd noe galt, så kan de være enige, da skjer det en ting. Eller så kan de være uenige, og da skjer det noe annet. Veldig sånn klart definerte regler på hva som skjer. Om de enige eller ikke enige, og det viser de med tegn. Ja, og litt bort fra regelrytteriet. Her så vi BSI kastet, eller mistenkte disken, litt uheldig der. Starter han I forsvar. Og litt sånn, ganske løst forsvar egentlig. Du ser Pancake har mange veldig øde spillere. Og der Martin Jensen med nok et poeng. Nok et poeng av... Mål Martin, som vi kaller han. Ja, nå det Mål Martin, og du ser han ivrig og glad, og ja, ja, ja. Pur idrettsglede. Ser han tar jo imot trygg og god tohåndskrep der. Det hadde vært fort å sjekke seg litt med et mottak med en hånd. Han jo tross alt på TV. Jeg tipper det mange familie og venner og kjente som sitter og ser på her nå. Og det å se replayen der, så ser du at Martin timer dette kuttet da, eller løper han mot siden, helt perfekt. Så det kommer når kasteren klar for å bare slenge den inn I målzonen da. Og da henger ikke forsvaret med I det hele tatt. 8-5 til Pancake, og hvis de ikke gjør noe veldig feil nå, så vil jeg tro at de klarer å kanskje holde dette inn. BSI har begynt å bli litt, de har begynt å kaste litt bort. Jeg vet ikke om det for det de kjenner på presset, eller for det... Fotoen kaller en feil, for Martin litt borti han, og det jo helt riktig, det skal det ikke være. Hva det som står på drakta til Håkon? Det står 20-gutt. Han en ordentlig 20-gutt. Håkon en 20-gutt. Han en 20-gutt. Det en luring fra Bergen. Det litt som skytta, vi ser. Oi, oi, oi. Som jeg snakket om, å ta imot med en eller to hender, der tar han litt som en sjalan imot med en, eller det vil si det, klarer han ikke. Jeg skulle til å si at Pancake straffer de hardt, men det gjorde de forsøkt ikke. Nei, den som ble straffet var han da, som seilte inn I en benk på sidelinjen da. Det var ikke mot av det. Det jo også litt utaktisk, må jeg si det. Det 3,5 minutter igjen på klokka. Vi opp på 3 poeng. Bra disken. Ingen grunn til å prøve på noe crazy greier. Her ser du. BSI henger ikke med I forsvaret I det hele tatt. Kjøpke har disken, helt upresset, da kan han holde så lenge han vil. Martin helt upresset. Ja, for hvis ikke det noen forsvaret på det som du sier, som teller, så... For Pancake nå, så vil jo bare la klokka løpe ut, som han ville sagt, i amerikansk fotball. Det det de gjør litt nå, sving og disk, trenger ikke å gjøre noe. Jeg trenger ikke å gjøre noe med spennstid, men der kom det en liten steg ut fra Ibra. Det mulig han fikk beskjed på øret at han lå etter I statistikken. Han må prøve å ta igjen Lars Olav på mål. Vi teller jo ikke antall fullførte passninger fra Ibra. Han må bare stege ut og kaste en forehand. Ja, det helt riktig. Og nå ligger han antagelig foran Lars Olav, som har stoppet litt opp de siste. Oi, der kommer breakpassen fra Lars Olav. Kjøpke var ikke helt på hugget på Mark. Veldig fint fra tyskeren Marcel, som han har jo vært I Bergen og Norge I en årrekke, så kanskje på tid at han gjør nordmann I dag. Men, fint kast. Fint kast. Ser jo veldig, veldig enkelt ut. Topoengs forsprang. Her med en hånd det dessverre ledd meg I el hvis han hadde mistet den også. sorry Håkon. Ja, ikke sorry. Vi synes jo Håkon en knagende fin type. Absolutt. Men litt skadefryd. Det går ikke helt av meg. Det eneste grunnen til at vi sitter her. Matthew, hva heter det? En liten hilsen til mora. Jeg håper hun sitter og ser på. Jeg vet hun følger mye med på sønnens frisbee-eventyr. Pancake legger seg ut med en morsom utgangsposisjon med 3 handlere. Oi! Kjøkken gulvet igjen. Ja, han har jo teknikken også. Han snur seg I lufta som en katt og legger seg på ryggen sånn at han bare skal skli for å unngå noen skader.
Den var ute. Det helt enig med Matthew der. Erik har den høyre foten sin på linja. Prøver parabolmikrofonen og plukke opp hva de diskuterte der, men det tydelig hva de diskuterte det, om man inn eller ute, og Erik jo enig. Du ser, der gjør BSI det eneste riktig, de prøver å få et litt kjapt mål. Det er ikke det eneste riktige, det hadde vært ikke riktig, og så... Nei, det helt riktig. Ja. Han på diskruven, og han kan ta den, det bare litt uheldig at han ikke kommer helt frem. Nå er det jo mye rart her. Hawaii-frisbee her, det jo forsøkt publikumsvennlig. Det blir ikke noen poeng på tavla. Og nå går tida ut om 2-1 der. Så da står det altså Pancake first to nine. Det betyr at den tur inne. Det som nytt at vi kan se på mikroen, hvis vi får ned... Det en fristans å si inn. Ja, det... Og nå det jo RT-kommereglene implementert i Norge, men i BSI, de offisielle internasjonale reglene, så kan du nå spørre... Det litt som var. Var jeg kommet til frisbeen? Du kan spørre hvis... Hvis det usikkert om en inn eller ut, så kan du spørre om det fotobevis. Og det har jo vi på oss. Ja, ingen spurte oss. Jeg skjønner veldig godt at situasjonen ble diskutert. Hadde jeg vært Matthew, så hadde jeg kanskje tenkt at han hadde foten inne, men han akseptert den kålen der. Pancake fikk da disken, gikk opp til en 9-6-ledelse og seier. Og nå det jo hvertfall bare, ja, vi fikk en god kamp, og så begynte BSI å slakke litt ned. Jeg vet ikke om det var Lars Olav som... skal ikke vi legge hele skylda på han, for ikke han si feil, men... Absolutt ikke. Det ingen sin skyld. Nå Pancake som retter seg for å være bedre og litt skarpere i de avgjørende situasjonene. Det sier med litt for mange forskjellige feil som vi normalt sett ikke gjør. Men da blir det jo en gysere i den gruppe B. Gruppe B blir helt fantastisk, og det bare å henge fast, for da blir det også en ny spennende kamp mellom BSI, nei. Ekeberg og NMV. NMV, også kjent som oss. Ja, vi synes som oss. Det høres ut som egentlig jeg skal spille, men det ser ut som laget mitt I gang med å varme opp, så da betyr det vel at jeg får bare sitte her da. Stay tuned. Noen må gjøre det også for meg. Takk til Frode. Food is served. I repeat, help yourself when food is served.